fra sentrum på et bruk oppi en dal. Jeg har heimekontor der jeg prøver å drive en gard. I kommunen jeg bor har jeg lagt ut tabeller og kart. Det fint for deg som kan surfe med skikkelig fart. Men her heime jo med, så skrøpelig. Det noe så mangt jeg skulle ha skal ned. Det kan jeg ikke få til, går for sakte. Hallo, tele dame, kan du gi et svar? Den lina jeg har, høver best, ja, en riksantikvar. Jeg har testa ut farten, det like før at det skrik. Den var på 12 kilobit, det skal nå ikke være slik. I kommunen bur har jeg lagt ut tabeller og kart. Det fint for deg som kan surfe med skikkelig fart. Men her heime jo med, så skrøper det. Det noe så mangt jeg skulle lasta ned. Det kan jeg ikke få til, går for sakte. Det kan jeg ikke få til, går for sakte.